Mång må kjennes vi hølene Simme musikkhus, men det faktisk må kjennes sånn og søvna hølene handlen heldig til i det. Gåa vikur åren unge evnarøyke Simme Larsen skulle åpna sin handel, var ein vannlukku hending inni her, og ikkje båren av manna munne søgan, fyrir nu. Det var kamerater Lars og Olaf og bygd og hølene, og der var det einaste til stier til vannlukkan hende. Lars, gå kom du halte brettene for meg, Lars. Olaf kjære, jeg sitter akkurat og kutje til hun revarrolle. Lars, det tøyta lukta seg, Lars? Fanner stinker av brent gommi. Olaf kjære, ikke blå vi å si så. Jeg har omgått haft gommi i revarrolle. Jeg har bare haft denne pilsen igjen. Nøkker år. Rinkere ned av reisen igjen. Rinkere tog jeg meg. For 40 år så igjen. Lars, si at du elskar meg. Og kom iver og halte som brett nå. Så jeg kan seta meg at og få at alt som det opp og enda tarmen av meg her. Jeg vil ikke være den ene som ikke hever og gjør. Ja, Kåre, jeg skal komme og hjelpe deg. Jeg skal trusta brettet med revarningslåta. Lars, jeg er så forbannet Benji for det, for han pojna meg så forbannet til at du slikker revarolljammer og stapper han den lenka pinnen opp i mot anus. Du vil gjerne ha at du spyter og går fingeren og smir spyter. Revarolljata er sånne flotta lega kantar. Så flott tekstur inni ui. Det ser ut av vendra rinkene, det er så flott, kjolsamt og sånt. Lamsta på trådje på ut. Vart nu. Lars, heter årene jeg boi etter i flere år. Lars, så jeg karjan har ringen opp i det reivar og jeg boi. Jeg bare vil ha haft det. Akkurat denne pilsen på min reivar og karroi. Flere timmar stappa i Lars pilsena jassar upp i endan og Olaf. At enda vi var alt reivarhål enda vent og hekk uti av knøven av Olaf. Det enda vi han ble blåsprongter og fikk trudjar hemorriter og brostet så hardt at öll folkene i områden døye. Og her vi ble huset rett, tog Simme musikkhus rett, den det og det.